Välkommen tillbaka till Norway Twins. Jag är Pia. Jag är Guro. Och vi är här med en pausbox. Yay! Det här är ett av höjdpunkterna varje månad alltså. Det är så morsomt att få en sån box som det här varje månad. Vi linker all information och sånt om pausbox under här. Du får då en sån box med lite sunda snacks en gång i månaden. The card. Så har du da det grønne og blå silkepapir igjen. Oi. Den ser veldig full ut av munten her. Jeg ser noe å drikke. Yay! Vi begynner med den. Ja. Holy moly. Det her er fra merket Noah. Det er Relaxation. Grønn teekstrakt. Fancy. Skal vi se. Resultatet er en drikk med grønn te og melissa-ekstrakt. Det er visst mye bra C-vitamin inn. Ja, det her er veldig morsomt da, for det her er første gang vi har fått liksom drikke i den boksen her. Det er sikkert derfor den var litt tung også. Det var det. Så har vi en liten pose med Urban Fruit Smashing Strawberry. Just Fruit Gently Baked, står det. Og det her er vegan og glutenfri. Så det er bakt jordbær da. Ja. Så sikkert en sånn fin snack som du kan ha. Det står her ideal at 11:03. Så hvis du spiser den 11 minutter over 3, nei da, 3 minutter over 11, så er den best, tydeligvis. Ja. Jeg går rett for den store, fordi at jeg så noe jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å elske. Det her er hand-cooked John John Vegetable Crisp. Noe som vil si at det er grønnsakschips. Og hvis dere har følt kanalen vår en stund og sett på vloggene våre og sånne ting, så vet dere at jeg har en sånn forkjærlighet for sånne grønnsakschips som det her etter at jeg bodde i Newcastle. Og det her ser ut som er akkurat sånn som jeg liker. Så ja da, takk skal du ha. Den er da glutenfri, det er ikke GMO inn, og den er surbo, altså den passer til vegetarianere, og det er ikke sånn laktose inn. Så det her, ja, nyam nyam. Så har vi en bar. Jeg er veldig skeptisk til disse barene vi får i de boksene her, fordi jeg tror vi har hatt en som vi har likt hittil. Det her er The Primal Pantry Brazilian Nut Cherry Raw Poleo Bar. Åh, fancy. La meg sjekke her. Vi vet sjelden hva dette greiene betyr. Men den er glutenfri og vegetarianisk. Og det er ikke brukt... Altså det er dadler, paranøtter og mandelolje. Og så et bær inni den her, så den her er sikkert god, vil jeg tro. Så... Kanskje. La oss håpe. Så har vi Biofood. Økologisk on-the-go mix, som da bare er en sånn nøttemix, som er helt genialt. Det passer jo veldig greit for Guro i hvert fall, som skal spise litt nøtter. Og den passer perfekt til vegetarianere selvfølgelig, og den er også økologisk. Det siste i esken denne gangen er Taste of Nature Ananas. Det er en bar, og den her hørtes veldig god ut. Hvem er det som ikke liker ananas? Vi elsker ananas! Det kan være at jeg er litt sleip å dra med den her når jeg skal til Oslo i morgen. Bare for å ha et eller annet i veska som jeg kan snakke på sånn utover dagen. Så veldig, veldig bra. Den boksen her synes jeg var veldig, veldig fin. Det var litt sånn blanding. Det var ikke liksom bare masse varer og så en ting. Det var en fin blanding av ting. Men nå så skal vi da velge en ting å smake på. Og jeg lurer litt på om vi skal smake på de strawberry, de bakte jordbære tingene. Sånn at vi har bare noe sånt til å ta med oss på jobb og sånt. Yes, let me get some. Altså, det er krympa jordbær, alt jeg får si. Så da smaker vi da. Jo, det er god, den. Det smaker jordbær, det er... Jeg tror problemet mitt blir konsistensen. Fordi at jeg får litt sånn på følelsen at jeg tygger på råttent jordbær. Så har jeg tok en bit til.
Jeg synes de var veldig gode. Ikke noe problem å spise dem, og... Jeg er ikke like begeistret, det er jeg ikke. Trykk liker hvis dere liker de videoene her. Sjekk ut pauseboks under her. Vi betaler sånn utifra kursen, så betaler vi rundt 260 kroner i måneden. Hittil så synes jeg og Guro det er totalt verdt det, for vi får prøve så mye spennende, og vi får så mye bra. Vi kan bare ta med oss i veska som snacks utover dagen, som mellommåltid. Så det her er en utrolig bra boks. Men igjen, vi har linket til sidene deres under her. De har forskjellige størrelser på boksene sine. Så dere kan jo lese mer om det hvis det her er noe dere er interessert i. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!